Så det at man på en måte tyr til å ruse seg, er jo bare på en måte sånn der plaster på såret. Men det såret gror aldri igjen. Det går jo bare dypere og dypere. Det er jo... Den eneste forskjellen er at det såret blir bare dypere for hver gang du repeterer. Og til slutt så vil du ikke ha den smerten mer, for det, på en måte, det hjelper der og da. Men etterpå så kommer det, må du ta støtet allikevel. Barndommen min, den var litt spesiell. Jeg hadde religiøse foreldre. Mamma var ikke så religiøs. Pappa var mer religiøs, muslim. Og derfor så hadde jeg et annerledes navn. Så det ble jeg mobba med. Så jeg flyttet til en annen skole. Og der fortsatte mobbingen. Og når jeg kom tilbake igjen, så ble det mye trøstespising på grunn av mobbing. Det som er målet mitt er da også å sykle med idretten og skape sjanser på Arctic Race. Og det er da 140 mil cirka på 8 etapper. Og det krever en del trening da, for å si det sånn. Det kjenner jeg godt i låra. Fare for at Trond kan være med hele veien og liksom ta dere opp der dere liksom kjenner at nå er det absolutt tomt? Jeg tenker at jeg vil være med fra Oslo til Halden. Ja. Hva da? Tilbake igjen. Sykler tilbake? Nei, at jeg sitter på med Trond tilbake. Det kan jo avgjøre når vi kommer til Oslo. Mm. Kjenner på det da. Jeg må se ham på setet, altså, for det... Ta en kilometer til, og så noen kilometer til, og så... Ja. Det går an. Ja. Men først så tar vi veien inn, da. Ja. Men vi prøver å gjøre oss klar, da. Det gjør vi. Jeg er jo mer eller mindre født klar, da. Ja. Vi kan våkne kvart på åpnet. Sånn til vanlig, mener du? Ja. Og det var spett. Ja, det var spett. Har du trenet mye, da? Ja, jeg syklet jo til Oslo. For en uke siden jeg trente, ja. Ja. Og det eneste jeg tenkte på mens jeg syklet, da, at jeg skulle på Burger King og spise pomfri. Hvis bare revet holder, så holder jeg. Jeg tar bare på det. Det er revet som er problemet, altså. Jeg har en gammel drøm dypt inni meg. Den er motoren i mitt sinn. Den får meg opp på nye åskammer. Du vet, vil du ha utsikt, må du tåle litt vind. Og vi to, vi har stått til blåsten. Kanskje er dumhet, men også mot og trass. Og jeg har støtt på alle tuene. De sa, kunne velve store lass. Som oss har vel lite å frykte. Vi har sett det meste, alle de fleste blir forbi. Bli med meg da. Blir du nervøs til å se politibilen? Nei, ikke noe lenger, men før så måtte jeg finne på noe rart.
Jeg er glad vi har politi. Jeg er egentlig veldig glad vi har politi. Sa du det for noen år siden, eller? Ja, jeg sa faktisk det. Det eneste gangen jeg opplevde at de fengslet meg var for at de skulle skåne meg. Så jeg ikke dro på meg noe enda verre. Så jeg har egentlig bare gode erfaringer med politi. Bortsett fra de har stjert av meg, da. Det har de. Men jeg har stjert av dem også. Jeg har stjert av sykkelhengere. Jeg har hentet to sykkelhengere og sånn. Så sier nektrøm på det etterpå. Nei, det har ikke vi gjort. Men jeg stjerte sykkel av dem en gang utenfor politistasjonen i Askim. Det tok en sånn politiøyter og sykkel. Evig eiens kunne tåle rykte. Og ingen vet hvem var dagen. Nei, det går den ikke. Nå ville den ikke sykle en meter til. Gav den ikke mer? Ja, nå var det bra. Nå var det bra. Å, dersken, det var litt av en tur, da. Men det var koselig tur, da. Det var ikke noe problem, egentlig, bortsett fra ræva. Nei, jeg hadde tok av en pute. Jeg hadde dobbelt pute, vet du. Og nå har jeg bare en pute, så nå kjenner jeg det skikkelig. Så er det mye klokka. Typ, skal vi se. Ti på to. Tre. Ti på tre? Ja. Ja. 6-7 timer? Ja. Ja, men det var det du så, det. Veldig bra. Ja. Er du fornøyd? Ja. Ja, visst. Nå er jeg kjempeglad. Hva skal vi nå? Nei, nå blir det Burger King, rett og slett. det er derfor han har syklet. You know how I feel, the new dawns, the new days, the new life. Funker det, gutta? Ja, veldig. Det funket veldig. Aldri smakket så godt noe her, vet du. Nå kjenner jeg bare boosten, bare... Du, nå er vi i slottet her oppe. Er det noen som kan ta litt kongehistorie her, eller? Litt. Kongehistorie? Litt kongehistorie, ja. Kongen heter jo... I siste, nyere tid, da, så var det jo kong Håkon som var den første Håkon den 7. Men han heter jo ikke Håkon. Han heter Fredrik. Han var ikke norsk, han var dansk. Hæ? Så man lurer seg inn i den norske folkesjela ved å kalle den Håkon. Nei, Trond. Livet mitt har vært så mye enklere bare av å hete Håkon. Det er ikke tull engang. Ingvar? Ja? Hva er all den maten her da? All den maten her? Er gratis mat vi får av Kiwi. Vi har en sånn landstekkende avtale med Kiwi, der vi får overskuddsmaten. Ting som nærmer seg utløpsdato, og det gjør at vi kan gi ut gratis matposer og lage gratis mat. Så det er helt fantastisk, og i dag er det masse, så da får vi ut levert ut sikkert et tonn. Fantastisk. I morgen skal jeg ordne opp så alt blir bra? Skal jeg fikse alle tinga som ikke gikk i dag? Skal jeg gjøre opp og slette alt jeg skylder all min gjeld? Og finne opp noen penger så allting på stell? For når livet gir deg juling og du står der banka opp, av og til er ditt beste ikke nok. Nei, av og til er ditt beste ikke nok. Og i morgen skal jeg bare gjøre ting jeg kan. Skal jeg satse på det sikre og ikke ta en sjans? Atter opp i ringa, briljerer meg til topps. Men kanskje går det gæli og ender i en flopp. Men jeg skal aldri lære meg det der å gi opp. Så ikke få noe angst for at du ikke klarer, for det lover jeg deg. Ja, ja. Nei, så skal vi sikkert stoppe 3 ganger. Løpet av vannet. Hæ? På de turene? Hovedturene, da blir ikke... Og du må faktisk vende deg litt til å spise underveis, altså. Fordi det handler om både kontroll på sykkelen, og det handler om å liksom... Da får du noe i magen, da. Det er litt uvant.
For av og til ditt beste ikke nok meg. Av og til ditt beste ikke nok. Nå som alt skrevet under, har jeg endelig forstått at av og til ditt beste ikke nok. Av og til ditt beste ikke nok. Jeg ble veldig overrasket over når jeg kom inn her, var, ikke når jeg møtte dere, men når jeg kom inn i Idretten skaper sjanse, var jo det programmet som var lagt opp til i Nord. For jeg har aldri sett noe lignende program som det noen gang, tror jeg. I forhold til hvor hardt og hvor langt og hvor tøft og alt det. I tillegg til å ligge i telt hver natt. Det må ikke være sol og sommer hele veien. Så da gikk jeg jo på en måte litt inn i modus, er det her virkelig det vi skal igjennom? Ja, planer jeg jo. Håp om å sykle jeg jo. Sammen med dere. Litt avhengig av hvor mye logistikk og alt sånt vi må få på plass, men jeg håper jo på å sykle. Ja, det er... Jeg tenker Mevin egner seg da, men så gikk jeg jo på en måte i dialog med veldig, ja, en god gruppe mennesker. Deriblant også Arctic Race og ASO der oppe, og Morten og Idretten skaper sjanser. Så jeg glad for å ha fått justert litt på det. Og så jeg glad for at dere skal få dusj og toalett og en varm seng hver natt. For det synes jeg ikke var noe moro å sende dere og meg selv i for seg da, inn i et bløtt telt etter at vi ferdig. Like del. Mitt innspill at jeg vil at flest mulig av dere kjører fly. Men vi skal ha opp en god del ting og tang, så vi må ha biler oppover og alt det. Men min tanke jo at dere skal være best mulig forberedt. Dere skal være sterkest, dere skal ha all den energien på plass som skal til i forhold til å gjennomføre. Og det betyr at vi triller fra Nordkapp 1. august. Det som gjelder jo at noen sterkere. Og det betyr at noen som sterke må også kunne bidra til de som trenger en hjelpende hånd innimellom. Om det å legge en hånd på ryggen litt, det å komme med oppmuntrende ord underveis. Det å hjelpe til, det det å være et sykkellag. Nei, men da skal jeg i og for seg bare takke for meg, og så ses vi på fredagen. Gjerne da. Hvordan er det å oppleve et sånt rusfritt fellesskap, som i Idretten skaper sjanser? Ja, helt enormt. Fordi at det å for eksempel, jeg merket det ofte, at når må ha med enkelte folk som rusavhørere, i kaféen for eksempel, eller tilfelligvis gå på gata, vet du aldri hvem du møter, hvor energisvekket man kan bli på veldig kort tid, da. Men skal du gjøre noe som bra, så prøv å ha positive mennesker rundt seg, for det er mye bedre. Det får du mye mer igjen for, mye mer krefter, både psykisk og fysisk igjen for. Og det er godt å lene seg inn til sånne gode vibber, da. Og tenke fremover, ikke bakover. Brukne grenen faller ned fra himmelen. Brukne grenen, rullende stener som aldri fant veien hjem. Samme hva du tror
helle min. Vi kan alle bli en av dem. Alle bli en av dem. Hei, da, hva lager du i dag da? I dag så blir det laks med hjemmelagd potetstappe og agurksalat og rømme og melon til dessert. Så i dag skal vi kose oss. Det blir bra. Det er fordi at det er godt miljø, og jeg trives, og det er gamle kollegaer av meg, og det er alle er ulike, vi blir kjent med nye folk, og det er god mat her. Det er mye å si. Det er ubeskrivelig hvor mye godt det er her. Det er det beste som har skjedd noen gang. Begynte å vanke her. Mye god mat, og herlig, trivelige folk, og mye moro. Jo, her er det herlig å være dere. Dere har gjort det bra for oss, det er jeg sikkert. Ja, du er vår kjære og møtte, så det er i å få hele veien, Iris. Takk skal du ha. Det er det. Kjempebra i dag. I deg også. Klar til avgang. Here we go. Fordi det gir meg veldig mye i hverdagen å være frivillig her. Jeg er uføretrygda, og jeg kunne ikke bare sittet hjemme og bare ikke gjort noen ting. Så jeg synes det er helt topp å få være her. Få livet gi litt av seg selv, da, vet du. Jo, for det er masse hyggelige folk her, og så er det god mat, og ja. Og det er veldig, veldig bra tilbud. Ja, det er helt klart. Det var veldig godt. Er du fornøyd, Akka? Veldig. Ordentlig agurker og... Er dette sykkelmat da? Ja. Dette er jo veldig megakomplekse karbohydrater, disse potetene her. Litt usikker på om det er Beate eller... Er det Beate? Det er det. Mm. Det var det? Nei, det var Beate. Jeg fikk bekreftet nå. Så hadde jeg egentlig rett i antagelsen min hele tiden. Så du er ekspert på poteter også? Nei, egentlig ikke, men jeg kjenner igjen en god Beate. Det gjør jeg. Ja, hva tenker du om det da, å være med på Arctic Race? I starten så skjønte jeg ikke hvor hardt det kom til å bli da. Nei. Men etter hvert så begynte jeg å forstå det, så nå har jeg en kompiser som Pablo da, og så Håkon, som er med oss og på en måte hjelper meg å tenke at kroppen tåler faktisk mer enn det du tror. Du gjør masse kreativt i ditt eget liv, ja. Samtidig som du ivaretar folk her på Bymisjon. Du gir en varme som veldig få kan gi, og det føler jeg veldig ektefølt. Jeg har vært din felles kollega i frivillighet. Hva sa du det? Nei, men det synes jeg ikke du skal takke for. Jeg er glad for det, men jeg synes det er jeg som skal takke. Ja. For at du har gitt meg en ny innsikt. Jeg har ikke den bakgrunnen som du har. Men du har gitt meg en ny innsikt i at andre mennesker ikke alltid tenker som meg selv, eller er som meg selv. Mm. Og det har utfordret fordommene mine. Mm. Det har gjort at jeg også har lyst til å være enda bedre. Og dermed så får vi bedre fordommer og mindre snakk som du snakker om. Ja. For jeg tror vi bare alle er ganske menneskelige når det kommer til alt. Takk for god mat. Hjemme da. Nå skal jeg hjemme legge meg på sofaen. Det er sykkelen din. Du måtte bare kjenne på kikket. Ja, hvor mye feit du sykler, ass. Neida. Sier ingenting. Måtte du ikke på do? Nei, jeg måtte ikke. Den hele morgensrutinen min er ødelagt, vet du. Vanligvis er det én kaffe med fløte og sukker, og så en røyk. Så er det på do, liksom. Men ikke i dag. Og da blir ikke noen bæsjing på meg før i morgen. Akutt bæsjeparanoia.
Ja, da blir det en eventuelt på sykkelturen. Jeg må bare hive meg av og bare vrive av meg t-skjorta og tørke meg hjemme. Er det sånn man egentlig gjør det hvis man må? Ja. Så hvis du blir skikkelig nøden på en sykkeltur og må gjøre litt da, for nødene da, så må du bare... Litt i grøfta. Så tørker jeg med t-skjorta? Ja. Hvis det ikke er noen sånne fine blader og sånn. Ja, for du kan jo ikke sykle bare overkropp heller. Nei, men jeg har alltid to t-skjorter. Krembilde! Ok, da får jeg kose deg da. Ja. Ha det bra. Er det kompani Lauritsen nesten, eller? Ja. Jeg er jo ordentlig militær da, sånn jeg har vært i militæret. Og så når jeg hadde på meg uniform, da var jeg ordentlig soldat liksom. Du så meg aldri slentre av gårde da, da var det full marsj. Når jeg var portvakt liksom, da var det ingen som prøvde å lure seg inn i leiren, for å si det sånn. Det er derfor jeg tar den nå da, fordi at jeg skippet unna. Sånn at når vi skal opp til Arctic nå, så er vi en integrert del av løypa, eller å løpe. Når vi skal på teampresentasjon, sånn som de, om det er team, Jumbo, Visma, eller hva de proffeteamene heter i Tromsø, dagen før vi starter, så blir det da team Jumbo Visma, så blir det team Halden, så blir det team et eller annet profflag, og så kommer team Bjørgvin, og så kommer det et profflag, og så kommer team Arendal. Kjempefint. Mye bedre enn forventet. Japsi papsi. Vent litt, Katzen, du er direkte innenfra Eidehavn. Ja, vent litt, jeg har noe på linje fra Israel. Ja. Bli litt eting når du sykler, vet du, Trond. Hæ? Da kan du ete. Dette er en liten matpakke. Og banan. Her er sportsdrikk med blåbær fra Fuel of Norway. Og det funker på meg? Det ser jeg så godt. Ikke så godt på grunn av blåbær. Kommer mamma Dalton. Vær så god, mamma. Tusen takk, sønnen. Elsker deg. Lige med alle mamma. Du har mamma-dalt for meg. Jeg er den drøyeste mamma-dalten på denne jord, altså. Tony er min kjære sønn også. Mange ganger så tror jeg ikke det er sant en gang, men så er det sant, vet jeg. Og da blir jeg også glad, og foran det renner, og så kommer smil, og så... Ja. Jeg har lovet at jeg skal leve til 100 år. Så jeg må ha sunn te og sunn mat, jeg må ha våtturer. Og så når jeg blir 100 år, da er Tony bare 71, så da sitter vi i mål nå. Er mamma det tryggeste du har i hele livet? Ja, absolutt. Det er min største frykt, faktisk. Å miste mamma. Hvis ikke mamma har det bra, så har ikke jeg det bra. Har ikke jeg det bra, så har ikke mamma det bra. For vi har backa hverandre opp i øst og vest. Så jeg har nok hatt den vanskeligste navlestrengen å klippe over, for å si det sånn. Sykla da, sammen med hele gjengen fra Arendal. Og nå er vi på Tune Ridesenter for å besøke prosjektet Idrettenskap og sjanser her. Ja, dere er på treningssamling. Treningsleire på Tomb. Nå er det ikke lenge til dere skal dra da. Nei, neste fredag. Hvordan er formen da? Formen her? Helt fett å se, vel det? Er det
Det har blitt ordentlig både farge og større legger. Oi. Det var en dag jeg trodde var en dag her. Jeg trodde at låra mine hadde krympet over natta, men så hadde jeg tatt på meg buksa til tåene. Og jeg trodde at det hadde blitt feit. Feitere. Hvordan har du forberedt deg til kriget, Håkon? Da bare går jeg, så tenker jeg på First Blood, Rambo. It was you who spilled the first blood! Ok, det er sånn du har tenkt å... Ja, og så husker jeg, noen steller seg bak, jeg kommer til å hoppe oppi, og så kommer jeg. Jeg rekker jo ikke grann med tunnel, det gjør jeg ikke. Nei, så blir det rulling og... Ja. Veldig glad i å rulle. Ok, pust. Nå fikk jeg mye endorfiner til å få min. Sånn forbereder man seg til krig. Har du noe taktikk av Ole? Ja. Hva da? Du hører litt av lyden der. Jeg bare hører masse skudd. Og flesteparten av dem på de blå, da. Det er rød. Jeg regner med at dette går greit. Jeg gikk jo tom på kuler. Ja, men han var tom allerede. Var han tom? Ja, han var tom. Og så bare i den siden, for å se det. Han hadde fem kuler. Ja, det kunne jo vært at han hadde tatt den fem. Ja, vi vet jo ikke da. Har du fått en ny dag? Ja, en ny dag, så tenkte jeg. Nei, det er ikke... Det er smørting med fett. Ja, ja, sorry. Da behøver du ikke å ta noe mer. Da ønsker vi velkommen til ISS Arctic Race 2021. Utøverne ankommer. Se Norge. Dette er byen min, vet du, Trond. Ja, så her tippoldefar kom inn en koffert med penger. Og den kofferten tror jeg er her enda. Er det sant? Vet du hvor han ligger? Nei, det vet jeg ikke. Men jeg vet han kom med en koffert med penger til bygda. Men skattejakt blir en del av opplegget her nå? Nei, jeg tviler på det. Jeg har alltid så mye ideer, men tida strekker jo aldri til noen ting. Men kommer familien herfra? Nei, de havner oppi her bare. Og nå har du havnet her, hva synes du om det er? Nei, det er veldig koselig å se... Jeg skjønner jo ikke at de dro helt hit, da tenker jeg at det var ingen som likte dem liksom, og så ble de egentlig jaga, tenker jeg. Ellers reiser jo ikke folk opp hit frivillig. De gjør jo ikke det. Da er det på ferie i hvert fall. Har du en koffert med penger, så reiser du ikke hit. Da har du stjert den kofferten, for å si det sånn. Det tror jeg. Fin gjeng. Ja. Skikkelig blandet drops. Men fra samme kurv, da. Du klokka ut om natta, hva synes du om lysa? Nei, det er jo midt på dagen. Nei, klokka 1:30. Hæ? Hva? Jeg trodde klokka var sånn 8-9. Det ser ut som det er litt sånn, begynner å bli kveld. Nei, litt merkelig. Jeg gleder meg til å skru sammen den sykkelen bare. Så få sjekke om det er i orden med den. Alt er i orden med den. Jeg har ikke tørt å gjøre det. Den står bak der. Men da får du ha god natt, gutta, så ses vi i morgen. Så godt og drømsøtt.
brødskiver har dere laget I dag? Åh, det vel godt. Du, hvor mange bra har du gått da? 8, 10? 10 bra. 10 bra? Så dere har holdt på siden... Jeg håper på å si soloppgang, ja, men det jo feil å si her oppe. Kvart over sju. Kvart over sju, ja. Hva kan jeg bygge om? Mange sultne folk, og mange veldig kaffetørste folk. Har du sovet godt, eller gutta? Nydelig. Ja, veldig. Vi har ligget tett omslynget. Ja. Jeg våkna meg selv uten klokka, jeg. Mm. Bare ting. Det var ikke av deg selv, det var meg som hadde beina rundt deg, vel? Mm. Mm. Den så trippen, ass. Spiller vanskelig. Får vi bruke den som wifi, da, for å si. Jeg legger bare til to nå. Jeg føler at du må kjøre også. Nå skal vi ut på Nordkapp. Og så bare, ok. Gull eller vinner? Ja, der det. Stopper det. Har ikke fått det før I morgen. Taktikken å gå jævlig rolig ut, og så egentlig bare følge de foran. Jeg har fått beskjed om at det ingen egne avgjørelser. Det det jeg har I huet mitt. Så lenge hjulet foran meg går, så henger jeg på. Neida, det her blir kjempefint. Gjengen hypa. Vi har fått litt skyllete. Det regner ikke. Så jeg tror dette blir en kjempefin start. Ja, nå ruller jeg videre. Jeg tar det som det kommer. Det som ingen av oss vet. Ja, nå ruller jeg videre. Jeg tar det som det kommer. Det som ingen av oss vet. For jeg har luft nok I jula. Jeg seiler på drift. Og hver motbakke har sin topp. Og en gang I tida hadde jeg lett, så jeg grina. Hadde du sagt, jeg skulle komme I topp. Hvis du hadde sagt, jeg skulle komme I topp. Oh, oh, oh. Jeg skulle komme hit. Flate som dere har tråkket på da. Så raske. Hvordan var den lange tunnelen der, Tony? Den tunnelen der var ikke som en vanlig motbakke. Det var liksom dårlig luft. Da. Og lang og mørk. Lang og mørk og trist. Var det ikke 9% stigning også? Jo, så var det litt en glede å komme opp utsida. Du jo ikke anpusten engang, ja? Nei, for jeg har hatt litt frisk luft etterpå. Ok, det fint å starte med det bildet, men hun vil ha meg litt nærmere etter hvert. Ja, jeg tenkte det. Vi klare. Fint det. Ha det.
Nei, for oss betyr det kjempemye. Vi er jo vant til å være stigmatisert og litt utenfor, og det å komme inn da, i en så stor, fantastisk, flott, varm idrettsfamilie da, og kjenne på den mestringsfølelsen og være inkludert igjen, da, det gjør at vi ja, blir en del av samfunnet på en ordentlig måte igjen. Si at jeg dypt imponert over den gjengen her. Det altså nå har vi vært igjennom en bakke på 6,5 kilometer, nærmere 6% stigning i snitt. Partier hvor det virkelig, virkelig går oppover, og de bare de snakker hverandre opp, og de hjelper hverandre og oppmuntrer hverandre, og ja, det er veldig, veldig bra. Utrolig bra. Moro. Vi skal tørre å få opp farten litt foran, og da kommer vi dragsuget bak, så lenge vi greier å stole på hjulet foran og føler oss trygge. Så det går litt på det. Vi snakket litt om det også. Vi så forskjellen på hvor tungt det var å lukke den luka og ligge på hjulet. Det har store, store fordeler å ligge på det hjulet så lenge man blir trygg. Det er godt, og det, at vi klarer det alle sammen opp, nei, det gjør meg jævlig stolt. Jeg fant et bilde fra gamle dager, da syklet alle med røyken i kjøkken. I dag blir ikke så veldig mye oppoverbakker, så vi fikk en god trening på det i går, så det her går. Det går radig, jeg har nok brødskiver å drikke, så det skulle gå greit. Det er bare tråd, det er ikke noe verre. Vi hjelper hverandre. Klar, Arsid? Yes!
Hei, Ankre! High five! Man kjører huset sitt, vet du, på unødvendige ting. Men når du finner ut hva sannheten er, så kan man glemme det. Jeg tror det bare på han høyere med Bøye. Ikke tenk på det. Ja, spis brød, Paracet. Og så spiser du asfalt. Stian. Det er godt å ha lagkompiser. Jeg lærer meg det, for jeg har en kompis av meg som den beste sykkeltyven jeg har kjent. Og jeg fikk låne så mye fete sykler igjen da, på dine. Og jeg kom hjem med dem, men det var leiret over at jeg hadde aldri vasket dem. Jeg fikk så jævlig kjeft da. Så jeg måtte bare lære meg å vaske sykler. Så det kommer noe godt ut av fortida? Masse, egentlig. Er det ikke fortida som har fått oss hit vi er, Trond? Du sier noe der. Nå er det feil vei der, nå er faktisk jeg som skal intervjue deg, ikke du meg. På sprøft og spring, ønsker deg av hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil vi mere? Gratulere! Fordi at nå er tiden kommet for å ønske opp på scenen velkommen et helt spesielt sykkellag. Vi skal få 30 syklister opp på scenen nå, og de kan begynne å bevege seg opp trappa. Vi har noen fantastisk flotte jakker, så de er godt synlige i gruppa. Det er et gjeng med syklister som det står stor respekt av. Ja, det er en flott gruppe, og det er en ganske stor gruppe, faktisk. Så der må man kanskje bruke to eller tre rekker for å bli godt synlige alle sammen. Så kan jo kanskje de som er høyest og bak, og at det her er litt sånn klassisk lagbilde. Og den som jeg skal få i tale, ja, vi har enda noen som skal få finne sin plass, og det skal vi ta oss tid til. Ja da, der har vi første selfie på plass, og det er akkurat sånn som det skal være. Og jeg må vel si på vegne av arrangører, og ikke minst publikum her, lykke til. Vi er veldig imponert over den jobben dere har gjort, og vi tipper at dette prosjektet blir å ha en flott fremtid. Og som du sier, vi håper at det utvides til flere sporter, og dere øker i antall når de som årene går. Så igjen, tusen takk for at dere kom her som vårt sykkellag nummer 1. Det her, ja, her er det fantastisk uniform, både utenpå og inni. Det var gøy. Ja, ja, ja. Jeg håper folk hjemme kjente meg hjemme med maske på. Vanligvis så kjenner de meg ikke igjen uten klær, eller ikke det de sier. Så vi godt? Veldig godt. Det er noe av det gårdsdagens presentasjon, ja. Ja, da sto vi, det var litt sånn kaldt, så vi frøs i lenge, så vi hoppet inn i bussen og varme over fjellengen. Og så holdt på med sånne døsende greier.
Og så hadde vi en god samtale om at vi skulle senke farta litt da. For å ta hensyn, de er jo 5 jenter, og så er vi 16-17 gutter, eller noe sånt. Så vi må ta hensyn til dem. Visste på dem. Jeg har gått vekk fra det der nougat-greiene, ass. Det går ikke, ass. Det går rett ned, ja. Ost og kjøkling. Ost og kjøkling, tenker jeg. God morgen! Jørgen har en litt stiv rygg, så vi kjører litt morgenøvelser, og så litt utøy. Så er han klar for en ny dag. Er det mye idrettsskader i sykkel? Idrettsskader eller skavanker? Skavanker? Skavanken er det. Men det må man forvente også. Det er en gjeng som ikke akkurat er vant til oppvarming og uttøying i forkant og etterkant, kanskje. Føler du deg bedre, Jørgen? Ja da, det fungerer. Det er deilig at du slipper litt, ja. Så nå er du klar for bakken her? Nei, jeg skal ikke sykle. Nei. Jeg velger å hvile den ryggen litt. Han har begynt å bli litt bedre, så jeg vil ikke utsette den heller. Det er fornuftig. Ny dag i morgen. Det blir bra, det. Litt inn i det, samle krefter til det som gjenstår med en tøff dag i morgen, og så de to monster-etappene som kommer etter hvert her. Så 184 kilometer om 2 dager, etterfølt av snaue 160 kilometer til slutt. Gjengen er klar. Da skal vi mate på, som det sies på sykkelspråket. Ja. Ja. Og du er ulykkesfuren, det går bra med deg? Jo da. Litt øm på stumpen, men alt i alt så har det gått veldig bra. Ja, jeg føler meg heldig. Ingen drar herfra, alle klær seg nakne. Hvor er det med deg? Greit nok. Ja. Det blir knadd i kveld da? Nei, jeg vet ikke.
Ja. Det kan bli noen øvelser, eller om det blir i morgen tidlig. Ja. Vi får se. Kose deg med grillmat. Ja, er du klar for sykling i morgen, eller venter du? Skal jeg ha et forsøk? Ja. Ja. Hvordan må jeg prøve? Ja. Litt kort etappe, så er det greit å prøve. Du, Morten, jeg så deg på TV i stad. Du klippte bånd. Ja, så det var fint. Det var stas. Det var veldig stas. Det er veldig flott at en organisasjon som oss får den oppmerksomheten. Det var rett og slett, jeg var ydmyk og rørt når det står ordførere herfra til månen og holder i båndet, og lille idretten skaper sjanser for anledning da til å klippe. Veldig stolt. Gjør det. Ikke tenne på flagget. Ikke tenne på flagget. Nei, men det driver. Ta en liten slurk, da. Rett på legevakta. Ja. Det er en ny start. Det er som tramper på min trapp. Det var han lille bort inne i bokkeskjegg som satt der. Bedrunnen og gjør seg kul. Ah-ah. Herre og fru, er det her dere bor? Ole, er det, driver du mediterer til morgen? Ja, det er bra. Hva skal du i Finland? Jeg blir nekta, Trond. Blir du nekta også? Jeg kommer ikke inn i Finland. Jeg. Nei. Eller jeg kommer inn i Finland, men jeg kommer ikke inn i Norge igjen. Uten å måtte være i karantene. Det kan vi ikke nå? Kan vi ikke nå. Det går ikke. Hva gjør vi da? Da stopper vi ved grensa, og så sender vi de fullvaksinerte inn i Finland. På oppdrag med å både lage mat og sørge for oss på utsiden. Ta med alt dette her tilbake igjen, og så skal vi kose oss og se på Rita. Der kommer kona inn. Ja. Og hun er fullvaksinert, vet du. Så kona di skal over mens du blir igjen? Jeg blir igjen, tror jeg. Oi, det høres jo litt trist ut, men da får du kose den siste kvelden her sammen, da, tilfører hun bruker litt tid på å komme tilbake igjen. Han driver unna i grøten. Er det norsk råskap vi er, eller? Ja! Ja! Fint besøk her, altså. Velkommen. Tusen takk. Tok frem det beste været i dag, vi, siden dere skal være nå. Ja, ikke måte på. Det blir en fin sykkeldag. Trodde du drømmer ski mest, Erik? Ja, jeg gjør mest det, men jeg syklet litt i ungdommen. Ja. Ja, så jeg synes dette er veldig morsomt. Det er et flott prosjekt. Ja. Ja, virkelig. Veldig flott utøvere og motivert utøvere. Det gleder jeg meg til. Det var merkelig når vi tok syklene og kjørte de opp her. Det var litt sånn der abstinens da. Så tenkte jeg, jeg har det egentlig godt da, jeg er i uke fri. Kroppen. Fy faen, det var sånn. Skikkelig bra. Mm. Jeg bare røyker på. Ja. Hvor mange bilder er med røyk i kjeften? Nesten alle bildene er med røyk i kjeften. Du, er det greit å ta en selfie? Hæ? Er det greit å ta en selfie med, du med den? Ja.
Jeg likte stilen. Ja. Hvordan har det vært å sykle med gjengen i dag? Det var gøy. Det gikk fort. Ja. Jeg så for meg litt sånn mer bedaglig tempo, men det var jo nydelig. Så det var imponerende. Veldig. Hva tenker dere om deltakelsen med 22 rusavhengige som har trent såpass kort tid? Det er fascinerende når jeg snakker med en del på den korte stunden, da, og det er jo ja, fascinerende å høre forskjellige historier, og som er hvordan de har bestemt seg til tak i det, og nå gjør noe som virker som er positivt, så det er helt opp. Vi hadde en sånn lignelse her om det å ligge på hjul til en annen, og det opplever de jo i praksis, men så tar de også med seg den lagfølelsen og det å dytte hverandre, ja. I resten av livet, da? Nei, jeg var jo de første 20 minutter så var jeg jo litt sånn nervøs i feltet, fordi at jeg visste ikke hvor kontroll jeg hadde, da. For det skrekken er hvis du treffer en hjul foran. Men det fant jeg fort ut at de hadde god kontroll. Og så er det jo godt å se når det er noen som er litt sprekere, dytter andre og sånn, så det er viktig. Det er idretten på sitt vakreste. Ja, det er absolutt. Og så hadde jeg lyst til å si en ting, og det er jo at jeg har messet veldig mye om at man kun ser fremover. Aldri bakover på sykkelen. Og det er vel også noe som jeg har hørt at utøveren har snakket litt om fortiden sin også. At det er unødvendig å se noe mer på den, og så kikker vi fremover. Kan vi kjøre høyere? Da kjører vi! Kan du ta det på finsk? Hortekatte Heitonene! Hore Heitonene! Hortekatte Perkene! Er du på Twitter, Thor? Ja. Jeg tagget deg på en... Nei, det har vært en kjempedag, jeg må si det. Det har vært utrolig moro og inspirerende, og så må jeg si det, jeg er kjempeimponert. Vi startet ut i et forrykende tempo, vi hadde jo over 30 snitt, så da lurte jeg på hvordan dette skulle gå, men ja, det har gått bra. Det er bare veldig moro. Og du da? Ja, nei, jeg støttet det Erik sier, jeg kom med litt senere, men kom også inn i en fase der jeg måtte opp i ringene og prøve å finne rytmen. Så jeg fått pratet med mange underveis, og dønn imponert over den jobben som jeg har gjort, og det samholdet som er helt åpenbart at gruppa har. Så det er nære å få lov til å være med. Og hvor mye trening har du lagt ned før du begynte med dette? Mellom 15 og 20 timer i uka. Ja, jeg traff deg jo i Arendal for noen måneder siden. Da var det liksom på første turen, og jeg har trent mye siden. Masse. Veldig masse. Jeg har drikket min. Er det noen som er sår i rumpa, eller har det gått greit? Alt litt ryggproblemer, så... Jaha. Det er skivutglidning. Skivutglidning, så jeg har skottet litt. Skivutglidning er ikke noe bra på sykkel, men får bare stå på senere. Ja. La meg ha lykke til hele gjengen, da. Og så skulle jeg ønske at jeg kunne vært med og sykle, men jeg har dessverre en annen jobb å gjøre. Men jeg treffer deg en annen gang, da. Jeg vet ikke om du hadde klart å holde følge. Nei, jeg hørte rykter om at skipresidenten sleid litt, ja, så Thor Hushovd måtte legge seg bak for å hjelpe han for å holde følge med dere. Ja, Thor lå bak hele veien, han ja. Hadde ikke sjans han heller. Nei, men det er bra. Men det er et flott tiltak, det må jeg bare si. Jeg er imponert over dere, hele gjengen. Stå på da! Hey! Proffene er her allerede. Hva tenker du om det her er godt? Nei, jeg er imponert over innsatsen. Og det viser jo bare at det å sette seg noen nye mål får fokus vekk fra noe annet. Og bruke energien på sykkel, eller gadefotball, eller hva som helst, det er helt imponerende. Ja, for du er jo egentlig en gammel politimann, og selv om du ikke har utøvd det så mye, så... Jeg har jobbet 5-6 år i politiet, ja. Så jeg savner jo det, og jeg likte meg godt i politiet den gangen jeg var der. Så... Ja, flere av de her har jo sittet og innrømme... Ja, jeg synes det er imponerende hva de har gjort, og hva de får til. Og det viser hvor viktig det er, og at noen har tro på dem, og at noen gir dem den muligheten.
Jørgen. Det er sterkt klar. I dag er det nest siste etappe. Det er hardeste etappen, det er den yngste alle. Jeg lurer på det. Ja, det er det. Det er det. Og vi har en lang, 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 lang dag på setet. Det betyr vi må se fremover. Skjer det noe bakover? Noen som snakker til deg? Ikke se på dem. Se fremover. Vi skal inn i Senja. Vi må begynne rolig så alle føler at de er med. Og at dette er så de ikke ligger på slep, og så vil vi bare øke og øke og bli en tøytere og tøytere. Nå er det sikkerhet, sikkerhet, sikkerhet. Det er god stemning her nå. Neste siste etappe. Vi er klare for å gi gass. Vi skal gi gass. Er vi klare? Blod, svette, tårer. Oppskriften i dag. Ektepar, nå ble jeg på Holmemun. Sykkelmun. Ja, sykkelmun. Nei, men du vet det andre. Godt bra, Ole. Ja, så er det godt en alene tid med kona, vet du. Det har vi fått hele veien. Det var det jeg sa, den parskilla funket. Når jeg kommer til bakken, så bare kjenner jeg bare... Hva med tørrfisken, altså, når jeg går... Den glemte jeg bort. Kanskje den har noe å si også. De skal drive og lage noe i scenesettelse, men det må vi ikke snakke om, for dette skal virke veldig ekte. Mille, Sita! Jeg dro til det. Ja, det er fisk på lager, eller? Men jeg har ikke noe på. Nei, Kira! Det er søkt. Det er terapihunden, eller? Jeg blir så rørt ja, når jeg får hjelp. Hjelpen akkurat når den trengs, det er spesielt, altså. Hvordan var den bakken der, Tommy? Det er jo monsterbakken, som vi kaller det. Og det skjønner jeg hva du mener. Da forstår jeg hva du mener med det. Jeg tror jeg var borte i en helt annen verden. Jeg hører bare stemmer på siden og titter ned på benet. Ikke se opp. For det virker jo som det er... Men jeg hørte at Thomas sa, nå er det bare 300 meter igjen. Da kjente jeg det som... Da ville jeg i mål. Det er gratis, da. Ja, takk skal du ha. Nå begynte du? Jeg begynte i august. August, ja. Så da har du trent med formål at du skal gjøre dette? Nei, jeg trente bare med formål om å bli i form. Ja. Dette var bare bonusen. Bonusen, ja.
får jeg treffe liksom to presidenter og en statsminister. Enda en bonus. Enda en bonus. Og da går to. Og da går to. Og da går to. Men det er jo veldig fint. Det er sånn, jeg synes jo den beste rusen er jo å være nykter, da. Ja. Og det her i tillegg, da, det er jo... Ja, jeg vil ikke kalle det rus, for rus er litt sånn... Når du ruser motoren, da, så står bilen helt stille, da går det ikke fremover. Mm-hmm. Da bare sier vum, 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 vum. Det er ikke noe artig, ikke sant? Nå er det første, andre, tredje, og fjerde og femte gir, liksom. Og det... Det er bra. Veldig bra. Ja. Godt sagt. Godt sagt, ja. Kom og synge sang. Sykle gjør vi dagen lang. Vi er godt i gang. Vi skal opp og frem. Sykle er en lek. Sykle gjør deg glad og sprek. Vi er godt i gang. Vi skal opp og frem. Hei! Vi skal opp og frem. Hei! Vi skal opp og frem. Hei! Ja, vi tenkte vi skulle lage en musikkvideo til det, så vet du. Håkon Håkonsen. Var det fyr? Jeg må ete, drikke kaffe og ta mararøken samtidig, ikke sant? Ja, det må du. Det er siste dagen. Mm. Ja. Det skal bli godt. Gjør ikke noe det. Ja. Ja, ja, veldig. Ja. Veldig imponert, sykt imponert over alle folk her. En ting er sånn, syklinga, det er ikke der jeg er mest imponert over folk, egentlig. For det hadde jeg regnet med, egentlig, at alle klarer. Men den påkjenningen det er å være sammen så tett over såpass mange dager, da. Og pakke ned... Flytte, pakke ut, sykle, pakke ned, og kaldt vann i dusjen, liksom. Jeg er jo der at det sånn, jeg tåler jo alt, sier jeg. Altid, liksom. Jeg blir aldri sliten og håndterer det meste. Men dette er jo folk som helt åpent sier at det her er en utfordring for dem, det sosiale. Sjukt imponert, altså. Så Tony, fy faen, ass. Fy faen, ass. Imponert for Tony. Ja, helt rått, da. Helt rått. Og jeg husker jo når de sa at jeg har fått med en ny en på gruppa Tony Jensen, og jeg tenkte, jeg var dritglad. Men jeg må ærlig innrømme, jeg tenkte det at det går ikke da. Det kan man bare glemme liksom. Han ryker til våren da, med en gang våren kommer. Det er vanskelig å beskrive det egentlig nå. Da er vi siste morgen sammen. Og den gårsdagen, den var så følelsesmessig sterk. Gjengen gikk i kjelleren, og da de kom rundt svingen etter 185 kilometer og tok den siste lange stigningen oppover svingene der, når de kom rundt svingen og det var noen 100 meter igjen til mål, så jeg skreik og ropte og filmet og ristet i hendene og grein, for det var helt enormt stort. Så innmari imponerende. Den gjengen her har imponert meg på så mange forskjellige plan de her 10 dagene vi har vært sammen. Så det her er folk som har enormt mye ressurser og som drar hverandre opp. Både de bakkene som kommer på utsiden av løypa og de i løypa. Har det vært utfordring med å være så mange på tur, eller? Ja, fy faen. Ja, har vi det. Jeg er sånn supersosialt vesen, så jeg har jo slet meg ut på det. Mentaltrening, jeg vet ikke hva det er for noe før nå. Man oppdager sine sider på den turen, tror jeg. Man blir mer kjent med seg selv på en sånn tur. Ja. Faen, sier du! Men så er det gøy å bli kjent med seg selv på den siden. Ja. Dagen i dag, da? Det er deilig å bli ferdig, tenkte jeg. Ja. Det blir deilig å komme hjem og vaske beina og sykle opp til Id. Du skal være med på tirsdag. Nei. Eller kan du kjøpe sykkelen min? Du får en 5 år av meg hvis du kjøper sykkelen min. Jeg tenker en rista på 7 med brunost da. Hei du! Hei kjøl! Hei! Yeah, I'm not
TV-stjerner, vet jeg. Det er en av de første klippene jeg har med dere. Det er når dere skal sykle til Oslo 1. mai. Det er en god stund siden. Når du ser tilbake Sitone, da, som vi har fulgt veldig nøye. Du har jo fulgt opp han mye. Hva tenker du her? Jeg tenker at han har kommet seg 200%. Han har virkelig lagt inn mye jobb. Og det har gitt uttelling. Han har mye større glede av det å fungere som et lag og være sammen med de andre som sykler. Så det er kjempekult å se. Det er helt fantastisk å se hvordan han er med i, oppover i bakkene. Og det som tidlig var vanskelig, det har nå blitt styrke. Sterk type. Bussen. Så det er gøy å se. Bussen er klar. Så er Arctic Race 2021 over om noen timer på vår del. Det har vært en fantastisk reise så langt. Ja, er vi klare? Ja! Er vi klare? Ja! Ja, det var det jo. Ja. Synes jeg slapper jeg var nå. Begynner du å komme snart, Dag? Hei. Gleder du til å se Tony, eller? Du, jeg prøver å kontrollere meg så godt jeg kan. Ja. For nå plutselig så skjønte jeg at jeg kommer til å bli litt rørt. Så, nei, men det er jeg gleder meg. Vi er fortsatt rundt i løypa, og det var Simen Sviler som er trener for dem, som var den som hadde gått i brutt. Det gjorde jeg også på Åsar Fjellandsby i går. Da var det ryttere fra Idrett skaper sjanser som gikk i brudd, og jeg vet at de i går, når de overnatta i Gratangen, satt på Strava og sammenlignet tidene sine med proffene. Gode utøvere av gjengen i Idrett skaper sjanser. Da får vi se. Idrett skaper sjanser er på vei opp her, og går inn etter å gjøre klatringen opp Hartåsbakken. Veldig bra jobba! Føles litt vemodig. Gjør det det? Ja. Hvorfor? Nei, for det er så fantastisk fin gjeng å sykle med. Ja. Og det her målet, han har brent på det målet, og nå er vi i mål, liksom. Og det blir veldig plutselig, da. Etter å ha syklet så mye hver dag. Ja. Men det er helt sykt. Jeg har dratt på meg 2 slitasjeskader i knær, og jeg er så sår i stumpen at jeg tør ikke tenke på mange blemmer her der. Men følelsen er ubeskrivelig. Vanskelig å tegne. Jeg har gåsehud på hele kroppen. Det er så stort. Det er så imponerende. Ja, det er sykt. Nyt følelsen om å gå bort til laget. Ja. Hei da, folkens! Håkon! My friends!
Jeg har ikke ord for hvor stolt jeg er av dere. Herregud. Har du lyst på pizza en gang snart, eller? Ja. Jeg skal se på en gang når du spiser pizza. Fy fader, altså. Hvordan har det vært? Ja, det har vært helt fantastisk. Du har fått det, eller? Ja. Du har fått det til? Ja. Så en ting er sykkelprestasjonen, en annen ting er det at vi har vært 10 dager på tur her oppe, med det opplegget vi har hatt. Så totalt sett så er det her en utrolig prestasjon. Hallo, Tony. Det som er for meg, Tony. Takk skal du ha, man. Sykt bra. Vi har fått det til. Ja, men nå går man ned på gruppebildet, Tony. Du må være på gruppebildet. Kom igjen. Skal du ha hjelmen med? Bra i deg, kompis. Ring med deg. Du trenger ikke hjelmen. Nei. Nei. Hvor er sykkelen din? Bare brille. Endelig mål, Morten! Herlig! Jeg tror ikke vi forstår mengden av hva de har vært igjennom. Dager sammen, og masse eventyr. Det har vært moro og slitsomt. Litt mindre søvn enn vanlig. Men oppsummert så vil jeg vel si at dette er nok en 5-6 på skolespråket. Det her har vært den mest opplevelsesrike, sinnssyke, fantastiske tur, lærerik, som han noensinne har vært med på. Det jeg blir faktisk nesten litt rørt av å tenke på det. Jeg har lært noe hos dere, hver og en av dere, noe dere aldri trodde jeg skulle klare å oppleve og se. Og det sier dere så godt som en ting. Vi ser ikke bak oss, vi ser fremover. Det setninga har jeg sett meg merke. Det er sånn at når vi starter på en tur, i hvert fall når jeg starter på en tur, så er jeg veldig spent på hvem jeg møter. Hvem er det jeg har med å gjøre? Og hvilke folk gjør det? Og personer er det? Personlighetene deres? Men det dere har levert og vist overfor oss, nei, det er... Jeg har masse bilder inne på telefonen min. De blir lagret i min sky. De kommer til å ligge der for evig alltid. For så lenge jeg kan betjene en smarttelefon. Og vet å gå tilbake og gå inn i min sky og åpne dem opp. Så alle sammen, tusen hjertelig takk. Og det har vært en ære å få være med dere. Nå er du tilbake igjen på jobb. Det har gått en uke siden du var oppe i nord og gjorde en fantastisk bragd. Hvordan, hvis du skal oppsummere den uka der oppe, hva synes du om det? Jeg lærte utrolig mye. Det forsterket egentlig det mennesket som jeg var fra før. For jeg har alltid vært interessert i at vi skal være sammen om ting. I hvert fall å kjøre skuta
Altså alle kjører den samme skuta. Og det var ekstremt mye av det når vi var i 22 utøvere som passet på å ligge i rekke. Og hvis noen ble for sliten, så senket vi farta. Og noen ganger så skjedde det forskjellige ting som gjorde at vi liksom ble mer kjent med hverandre. Da. Og det vi lærte, det var liksom at man skal se fremover, ikke bak seg, for da går det i hvert fall gærent. Og det kan man bruke til veldig mange ting i livet. For man skal fremover, og nå blir det selvfølgelig et nytt kapittel for meg. Da. Men jeg tar med meg den lærdommen og den energien, og bruker det å trene og hjelpe ungdom. Og for å kunne hjelpe til onkelen, så må jeg ta lappen på bil. Så det er det neste store målet? Ja. Å ta lappen? That's next level. I've been high and I've been low. I've been kind and I've been cold. And in the game of love, I've always done wrong. Though I try the best I can to be a good loving, but if you leave, I understand. I know I'm a complicated man. I've been rich and I've been poor, and after all, still this is more. Only keep what I can hold, and try to find peace along my road. And I try the best I can to be a good loving man. But if you leave, I understand. I know I'm a complicated man. And when I'm old, sore and gray, I'll be wise, that's what they say. Well, by then, I hope I have found a way. 'Cause I have cursed and I have prayed. There's no price I would not pay to have it all, what I threw away, what I threw away.